studentene fortelle at det blir mindre tilgjort, og da er det faktisk sånn at det virtuelle gjør det mer virkelig. Her ser vi bilder fra nettundervisningen vår, som er et virtuelt møterom, hvor vi spiller ut rollespill. Og det virtuelle møterommet det er utviklet av Virsam-miljøet her ved NTNU. Dere ser en case som utspiller seg, hvor mor og far møter habiliteringstjenesten. De har lyst til å dra til USA med barnet sitt for å få beste mulig behandling. Men det norske miljøet anbefaler ikke den type trening. Og da kommer den dit for å få råd av habiliteringstjenesten. Og det er sånne case som spiller seg ut i virkeligheten når man jobber med habilitering. I rollespillet her så er det tildelt 4 roller som spilles ut av studenter som sitter bak avatarene. Og studentene velger hver sin rolle da. Hvis man skal tenke på det forskningsbaserte, baserer praksisen på det. Forskningsbasert. Det har vært på nettet nå og sett, og det er flere som har fått gode resultater med det her. Jeg skjønner ikke, hvis ikke det er forskningsbasert, så vet ikke det. Jeg forstår godt at dere ønsker å gjøre det aller beste for Lise, og det er nok en del som har hatt veldig gode resultater på å reise og gjøre denne type trening, så det forstår jeg godt. Det betyr at det virtuelle rollespillet på mange måter gir større faglig utbytte, fordi at det settes følelser i sving. En får kjenne på kroppen hvordan det kjennes å ha ulike roller. Og i arbeidslivet er det jo ofte sånn at det er ulike profesjoner som har med seg ulik kunnskap, ulike forståelser, kanskje motstridende også. Så det å få kjenne litt på de her motsetningene i et møterom, hvor en tør å slippe seg løs, det ser vi i god læring for studentene. Og det at vi baserer oss på case, det handler om at vi ønsker å finne en arena hvor vi kan engasjere studentene våre i noe som er gjenkjennbart, og som gir dem mulighet til å reflektere rundt sin egen praksis. Så at de kan også få komme opp i situasjoner som ligner på den de møter på sin arbeidsplass. Vi tok kontakt med Virsam-miljøet, som er et miljø som ledes av professor Aslak Steinsbeck. Virsam har laget virtuelle læringsarenaer, hvor studentene kan øve seg på tverrprofesjonell samhandling. Og for oss som jobber med habilitering, så er jo det kjernen av faget vårt. Fordi det er mange forskjellige yrkesgrupper som skal jobbe sammen med folk som har langvarige og sammensatte behov. Og da må vi kunne jobbe i team, både med ulike profesjoner, men også tverretatlig, så det var midt i smøret på hva vi trenger i vårt fag. Og gjennom rollespill kan studentene bli mer kjent med sine egne holdninger, antagelser og sammenhenger, og de får mulighet til å sette seg inn i andres perspektiv, se ting litt utenfra. Og det gjør at de kanskje blir mer bevisst på sin rolle og andres rolle i teamarbeid. Samtidig som man får en unik mulighet til det med å øve på situasjoner som man kommer opp i, det å få en mengdetrening i praksis. Og studentene har fortalt oss i etterkant at de syntes det var lettere å slippe seg løs i rollespillet når de fikk ta på seg en maske. At det ble mer engasjement, høyere temperatur, og de torde å slippe seg løs. I en læringsprosess er det nok viktig at de emosjonelle sidene aktiveres, at det blir litt temperatur, at du kjenner på engasjement. For det gir en annen type læring, en dybdelæring, det å kjenne på kroppen, de følelsene som kommer når du ikke blir møtt som du har tenkt, eller du blir usikker på hva du skal si. Studentene forteller at det blir mindre tilgjort, og da er det faktisk sånn at det virtuelle gjør det mer virkelig.